Da det Helga Marie Bjerke som har ordet nå til forretningsorden. Vær så god. Nei, jeg mener Barbara Føgle. Du ligner litt på Helga. Ja, ja, ja. Siden du har klittet litt. Nei, du gjør ikke det. Jeg trekker det tilbake. Jeg ligner bare fordi jeg litt irritert. Nei, men jeg tenkte her, det ekstremt viktig, fordi det ikke, i formannskapet ble det ikke bestemt.